Nå jeg I Steigen, og vi skal dra over med båt til Lofoten. Så det en stund siden jeg har laget en videoblogg, men tenkte at siden jeg I så fin natur, så tenkte jeg å prøve å lage en, og se hvordan det blir. Nå fyller vi opp bensin, og på vei ut over havet til Lofoten. Så mye fisker altså. Det tok jo 2 sekunder før den kom opp. Hent bøtten da. What? Oi! Det en løvefisk. Kameraet gikk ut for strøm, så nå filmer jeg med mobilen. Vi rett utenfor Steigen. Og har Lofoten. Slipper ut, den for liten. Hvilken da? Ja, den gjør vi. Sånn, ja. Følger du? Oi, den virker ganske stor da. Oi, det sånn stor løv. Klokken ett på natten. Altså, se hvor fint det da. Oi. Se så fint. Her. Den der, ikke sant? Den til høyre. Og det helt sjukt. 360 grader. Klokken blitt 13:45. Veldig pent det her I Norge. Nå det på tide å gå ned igjen. Om jeg ikke faller ned. Nattbadet sitt. 5 grader I vannet. Klokken blitt 2:30, og vi på vei hjem. Solen på vei opp bak oss. Vi badet og vært på toppen av fjellet. God natt!